av ligning 13. Vi skal bare regne ut verdien på ligning 13 i oppgave K. Jeg regner ut verdien på ligning 13. Da har vi, da skal vi bare regne ut x'en, som er b minus b delt på 2 ganger a minus 1. Og her er et eksempel på at vi tar først formel og så tall. Og så har litt spørsmål. Kan få lov å slippe å putte inn alle benevningene her, bare ta tall, men vi vet hva svaret skal bli til slutt. Og hva er det x'en er for noe når det gjelder benevning? Det er antall per år. Så det vi skal ha til slutt her da, det er i hvert fall 1 over år. Eller per år, om dere vil. Ja, bra. Der. Slik at du trenger ikke sette inn alle benevningene for A og B og ting kansellere og sånne ting. Det kan du få lov å slippe hvis du ikke vil. Men jeg har lyst til at du skal ha det helt på slutt, til slutt da. For x'en er per år. Så det har jeg lyst til. Og så kan vi sette inn tall. Og B er 200. Store bjørnar er 3002. Og så er det 2 ganger. Og a'en er minus 4. Og lille a er minus er 1. Og så er det en minus der. Da blir det den minus og den minusen på 1. Så nå har jeg bare satt inn tall. Og det her er kalkis, og da får jeg 300 per år, om du vil. Men da har jeg blitt skrevet bare 1 over år, da. Og når du skriver per år, det er helt ok. Og det her da, det var maks totalt resultat. Er det noen som husker hva x'en var, og vi brukte den formelen der, hva vi fikk da? 500, stemmer, per år, altså 1 over år. Og det var, hva det var for noe? Det var maksimering eller minimering av hva for noe? Av enhetskostnad, tech. Da har vi nesten svart på det siste spørsmålet. Og det siste spørsmålet er, er produksjonskvantumet som minimerer her tech det samme som maksimerer for tjenesten? Nei. Så det som er hovedsaken av, det er å maksimere for tjenesten. Da er det lurest å produsere 300 stykker i året. Men hvis vi for enhver tid skal ha minst kostnad per enhet, da er det 500. Men det gir vi litt blaffenisk til å si økonomene. For som regel så er det profitten vi ønsker å maksimere. Og vi ser at maks av den er ikke sammenfallende med minimum av den. Så nei. De er ikke sammenfallende. Det var litt kort svar da. Jeg har skrevet litt mer utfyllende i fasiten. Da har jeg skrevet nei, produksjonskvantumet som minimerer enhetskostnaden, x lik 500, er ikke sammenfallende med produksjonskvantumet som maksimerer fortjenesten, som er 300. Så du kan utbrodere litt, men dette her er egentlig ok. Hva dere synes om oppgave 1? Det var litt lang den da. Så den har vi kanskje brukt 1,5 time på, kanskje 2 timer på. Og så er oppgave 2 litt kortere da. Hva dere synes om oppgave 1? Vanskelig med alt det har vi satt greia.
Litt lettere enn noen av oppgavene hatt, ja. Men det var litt mye visatgreier. Ja, litt lite tall. Ja, jeg ser den altså. Jeg ser den. Men vi kan prøve å se litt på neste oppgave, og se om den bedre. Innbyggerelastisitet. Det mange forskjellige elastisiteter her i verden. Det behøver ikke bare være inntektselastisitet, det kan være innbygger og si hvor mye saker og ting, hvor følsomt saker og ting på innbyggertallet i en by. Så la oss se på den. I en studie angående transportsystemet i noen byer i USA har man estimert gjennomsnittlig reisetid til jobben. Det viser seg at reisetiden avhengig av størrelsen på byen målt i antall innbyggere N. Studien viser at sammenhengen pam, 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 pam. Og da har jeg villa... Oi, sa. Oppgave 2, og da har jeg vel bare skrevet ned den her. T-en lik C gange N oppe til 0,23. Og der C er bare en konstant, 1,7 minutt. Og T-en er gjennomsnittlig arbeidstid til jobb, og N antall innbyggere. Så har faktisk ikke vel skrevet ned mer enn den ligningen her, ja, altså. Kan skrive ned hva den betyr så her er, men det der mener jeg nok, altså. Det der er nok. Og da står det videre. I denne oppgaven skal vi se på innbyggerelastisiteten. Vi skal studere reisetiden sin følsomhet for endring i innbyggertallet i en by. Innbyggerelastisiteten kan skrives på følgende halvmatematiske form. Og den kan vi kanskje også spandere på å skrive så opp. Det er litt i grenseland, men det er greit å vite at dette her, innbyggerelastisitet, er prosentvis endring T, og prosentvis endring N. Sånn kan du bare gjøre det. Enkelt og greit. Det er det som er oppgitt. Og det her er lik da på hel matematisk form, så er det her lik. Og det står på neste side. Her har vi New York. Det er gitt ved den ligningen. Altså vi skal derivere tida derivert med hensyn på antall innbyggere. Og så skal vi gange med antall innbyggere og dele på tida. Det er per definisjon. A. Finn innbyggerelastisiteten, altså finn E N av T. Det er oppgaven. Vi skal finne den der, som er et mål på hvor stor følsomhet gjennomsnittlig reisetid om byen minker eller øker. Så hvis det er en veldig liten by, så er det som regel relativt liten reisetid. Det er en kjempediger by, så det bruker folk lang tid på jobb. Oppgave A. Hvordan skal vi løse den her i prinsipp? Bare si det i prinsipp hvordan dere vil gjort det. Ja, men det er litt teknisk igjen. Det er enig, det er kjerneregelen. Nei, kjerneregelen skal vi ikke bruke her, faktisk. Det er ikke kjerneregelen her. Men jeg er egentlig på jakt etter noe annet. Jeg er på jakt etter hvordan vi skal gjøre det her i prinsipp. Hvor skal vi starte her? Hvordan angriper vi oppgaven? Vi skal finne denne.
Bruker den? Ja, den der, ja. Ja, men hva skal vi gjøre med den der da? Det så mange kompliserte uttrykk her. Sett inn for T-en. Sett inn for T-en, ja. For det T-en har vi oppgitt. Bra. Sett den ene inn I den andre. Start her. Start her. Sett. T av N. Inn I ligning stjerne, og så kaller vi den her for ligning stjerne. Ja, men da gjør vi det da. I N av T. Så bare, først da bare starte med å skrive opp. Det det første gjør. Rett og slett avskrift altså. Det nesten sånn. Dere usikre på hvor dere starter hen? Det står I teksten altså. Dette var oppgitt, og bare skriv av teksten. Aller første steget ren avskrift. Det nesten alltid at aller første steget ren avskrift, og så begynner regningen. Så jeg vil faktisk påstå at alle greier å gjøre første steg, for det står I oppgaven, og aller første steg før tall, og før noe som helst, ren avskrift. Ja, men da skriver bare av da. Det T av N det N gange Nils på tid Hva gjør vi nå? Hva gjør vi nå? Det helt rett. La meg helt rett det jeg sa, så la meg si det høyt så alle hører det. Vi setter inn for T. For den T-en der, den kjenner vi jo. Den første overgangen på en måte en definisjonsovergang som oppgitt. Per definisjon så det sånn. Men spesielt for New York så gjelder dette her. Og vi blir bedt å regne ut for New York tilfelle. Og dette gjelder for New York, og da setter vi inn for tida. Og det det samme som. C gangen Nils oppe til 0,23. Og her blir det C gangen Nils oppe til 0,23. Det her side 44 I formelsamlingen. Hva har denne formelen med dette å gjøre? Det den samme, ja. Ja, men det står jo X der, og her har vi jo Nils. Det Nils som X, ja. Så det betyr at C da, det jo bare en konstant, ikke det? Eller hva ser jeg I dette tilfellet? 1,7 minutter. Så det bare en konstant. Men det jo bra notasjon, da, for C jo konstant. Så det ikke så nøye på. Og det tilsvarer vår, hva for noe? A, ja. Så den skjer ikke noe med den annen. Når vi deriverer, så skjer det ingenting med den annen. Den står der bare og henger. Men hvis vi skal Nils derivere den karen der, hvordan gjør vi det? Det riktig, da går den ned, og så det minus 1. Da blir det C, for det jo bare A, den ser ikke noe med, men 0,23 gange Nils oppøyde 0,23 minus 1. Gange, og så den her. Den her kan vi ikke gjøre noe med, den bare det den.
Der står det en klaus. Og der står det en klaus i kjelleren. Kansellere, ja. Og hvorfor kansellere den da? Står den i toppetasjen den da? Den står i kjelleren, og den står i toppetasjen. Ja. Det stemmer. Alle gikk. Den der kan vi ikke gjøre noe med, så 023, den må bli med på seilasen. Og så det Nils. La oss bare gjøre det her. Nils oppe i det. La oss ikke trekke fra, la oss bare skrive 023 minus 1. Og her står det gangen Nils oppe i det første, ikke sant? Men hvis de vil ha den der opp. En over x i sjuende, hva er det samme som x oppe i det? Og hva er x oppe i 0,23? Hva er det for noe? Stemmer. Så hvis de vil ha den der opp, oppe i øverste etasjen, så er det samme som Nils oppe i det. Rett. Det er helt rett. Det her er det her er noe av det første vi lærte om i kapittel 1. Hvis du har samme grunntall A, og du har Marius gange Nils på den måten der, med samme grunntall A, da er det samme som plusset her nå. Har vi samme grunntall her, Nils? Hva sier den regelen der at vi kan gjøre da? Gange 1 Nils, som er 0,23 minus 1 pluss 1 minus 0,23. 0,23 minus 0,23. Minus 1 pluss 1. Ferdig med oppgave A. Tolk. Gi meg et hint om hvordan vi skal angripe denne tolkningsoppgaven. For igjen så vil jeg påstå, hele svaret på en oppgave der, og ganske mange oppgaver, og starten i hvert fall på alle oppgaver, der vil jeg nesten faktisk påstå, starten på alle oppgaver, og tolkninga av alle oppgaver, ligger innebygd i oppgaveteksten. Bare gå gjennom denne eksamen her, eller øvingene for så vidt, og nistir på oppgaver og fotnotene, og dere vil se at startpunktet ligger innebygd i fotnotene eller i oppgaver som sånn. Hva det betyr?
Det her en ligning. La oss se på en ligning her. Hvis vi står og ganger med kjelleren på begge sider, dere enige at det som står her da er prosentvis endring i T er lik 0,23 gange prosentvis endring N. Kjøper dere den? Vanlig standard må gange med kjelleren. Enig? Er alle enige i den overgangen der? Og nå kan vi velge tall som hensiktsmessig. La oss si for eksempel at prosentvis endring av innbyggertallet i New York er 7%. La oss bare si det. Hvis den er 7%, hvor mange blir endring av T da? Nå, dette har jeg ikke noe svar på, så alle tar frem kalkis. Du skal ikke dele på 100 her, vi tar heller oss i prosentverden. 7% ganger 0,23. Da blir det her 0,016, stemmer det? Ja. Hvis innbyggertallet i New York øker med 13%, hvor mange prosent, hva blir venstre siden her da? Det er kalkesarbeid. Nei, vi beholder oss i prosentverden, så vi bare regner med prosent uten å dele på 100. Da blir det 2,99. Ja, riktig. Det er kanskje bare feil, ja. Hva er 0,23 ganger 7? Ja, det er 1,61, ja. Det stemmer. Nå ser jeg at det stemmer. Prosent. Sånn at du tar bare 7%, og var det prosent på ene siden, så er prosent på andre siden. Så vi kan velge å dele på 100 hvis vi vil, men da må vi ta bort prosenttegnet. Det er et fett. Men hvis vi beholder prosent der, da er det prosent der. For det er prosent på ene siden, så må det være prosent på andre siden. Så hvis det er 7% der, ganger 0,23, så får vi 1,61. 0,23 ganger 13 blir 2,99. Og det er altså klønnete tallet, dette her. Hvorfor velger vi ikke mer fine tall da? Og dette her skal vi velge et tall til, så har vi 1% her da. Da får folk ikke lov å bruke kalkis. Hva blir venstre siden her? 0,23, ja. Derfor har jeg vel sagt, tolkning. Og så begynner jeg her og så sier jeg, dersom N har noe om innbyggertallet i New York å gjøre, dersom innbyggertallet i New York øker da her nå, øker med 1%, for det er pluss 1%, øker med 1%, så vil den gjennomsnittlige reisetiden for hver New York innbygger øke med 0,23%. Derfor synes jeg at dette er et godt tall å bruke. Kan gjerne bruke 13. Men jeg har vel skrevet svaret på oppgaven her på følgende måte. Skal vi se, hvor er vi for plass hen her da? Jeg tror jeg prøver å skvise den her i. Der, oppgave B, dersom N, altså innbyggertallet i New York, øker med 1%, så vil her står jo det vi skal skrive, så vil gjennomsnittlig
reisetid øke med 0,23%. Ferdig. Så ser dere at vi kan faktisk bruke den formuleringen som allerede står oppgitt I oppgaven. Så det bare, dersom n, og så kan vi skrive det som har innbyggertallet I New York, men det ikke så nødvendig å skrive da, øker med 1%, så vil gjennomsnittlig reisetid øke med 0,23. Vi kunne ha valgt det tallet her hvis vi vil. Dersom n øker med 7%, så vil gjennomsnittlig reisetid øke med 1,61%. Jeg synes ikke det noe lurt, men det greit nok det der altså. Men det ikke vits å gjøre livet mer komplisert enn det Og hvis vi nå gjør oppgave C her, Hvor mye vil prosentvis reisetid øke med dersom innbyggertallet I New York øker med 5%? Ja, men la oss gjøre det da. Se på det her. Hva blir det da? 1,5. 15, ja. 1,15. Ja, jeg vil at dere kan sette opp litt mer rigorøst enn det der, da vil jeg gjort sånn I på det. Det et godt spørsmål. Sånn har jeg vel gjort det. Der ser du hvordan jeg gjort det I fasiten, så sånn har jeg vel gjort det da på eksamen. Sånn. Vi skal fullføre den oppgaven her før vi gir oss I dag. Og det 10 minutter igjen, og vi skal bruke 5 minutter av den. Da har vi kommet halvveis på eksamen. Og da gir vi oss, og så tar vi neste halvdel på torsdag, og så vi ferdig. For New York det 8,2 millioner. Hva gjennomsnittlig reisetid til jobb I New York? NYC, Nils lik 8,2 mil. Fortell meg hvordan vi skal komme I mål med dette. I prinsipp. I prinsipp. Hva vi skal finne her da? Hva de spør etter? Spør de etter C, eller T, eller N, eller hva spør de etter? De spør etter C. Hva de spør etter? C, T, Nils, Truls. Vi skal finne tida vi. Det de spør etter. Vi skal finne tida når byen 8,2 mil. Vi skal finne tida. Hvordan gjør vi det I prinsipp? Hvordan angriper vi dette? Vi skal finne t. Og jeg vil si det jeg har sagt før. Svaret på oppgaven ligger innebygd I oppgaveteksten. Vi skal finne T. Har vi et uttrykk for T?
Ja, satt vi inn, ja. T er lik C gange Nils oppe i 0,23. Og hva er, og nå skal vi sette inn tall. Så først formel, og så tall. Hva er C? 1,7 minutter. Og hva er Nils? 8,2, ja. Og hva er 8,2 millioner? Skal vi skrive sånn da? 8,2 oppe i 0,23. Skal jeg skrive sånn da? 8,2 oppe i 0,23. Vi må ha med nullene, ja, for 8,2 er jo 8,2 innbyggere i New York. Det er det ikke. Det er 8,2 millioner innbyggere i New York. Og hva er det da? 8,2 millioner? 8, 1, 2, 1, 2, 3, sånn. Er ikke det? Oppøyd i 0,23. Og det er kalkisarbeid. Ta fram kalkis. Og dette er det jeg håper at dere greier på eksamen, for dette her er hyperaktuelt å kunne. 1,7 gange 8,2 pam, oppe til 0,23. Parentesen der. Hvor er det han nå? Ja, riktig. Ja, jeg kunne bare gjort det sånn. Ja, det er T av N er lik. Den skal finne da, T. Og T, den varierer med N, det er det det betyr. Det er tida, vi skal finne i tid, det er det vi spør etter. Gjennomsnittstida. 66,16. Ja, ok. La oss ta bare 66 minutter. Hvor mange minutter er det en time? 60. Over en time bruker folk på jobb i New York. Fra dør til dør. Over en time. Så det aller siste spørsmålet, det rekker vi på de siste 5 minutter. Dersom innbyggertallet i New York øker med 5%, hva blir gjennomsnittlig reisetid da, om innbyggertallet øker med 5%. Hvor mye øker da gjennomsnittlig reisetid? Da blir det litt trangere på T-banen. Det blir litt mer kø. Og det blir litt mer kø for dem som skal stå og kjøpe billett. Så la oss se på det. Hvordan skal vi angripe oppgaver i prinsipp? New York øker fra 8,2 millioner til pluss 5%. Hvordan vil dere løse det her i prinsipp? Dette er oppgave E. Siste oppgave. Vi har 5 minutter igjen, det skal vi greie. Da er vi halvveis. Da gir vi oss etter det. Prosentvis endring, ja, kanskje det. Det var et godt spørsmål. La oss alle slå opp formelsamlinga. Ta opp formelsamlinga alle sammen. Hvordan sier står denne prosentvis endringsformel-greia? Jeg nok kan gi meg et sidetall. Vi kan slå opp på innholdsfortegnelsen. Vi tror det var kapittel 1 etter annet sted. Stemmer ikke det? Skal vi se. Prosentregning der. 31, bra. Går vi på 31. Prosent. Forholdet mellom A og B kan utbygge sitt prosent, ja. Og her er prosentvis endring. Ja. Prosentvis endring. Ja, vi kan bruke en formel der. Hvordan skal vi gjøre det, da?
Det er tid vi skal finne til slutt. Hvis vi spør spørsmålet, New York er 8,2 mil. Hva blir innbyggertallet i New York hvis vi øker det med 5%? Det blir litt mer enn 8,2 mil. Og så finner vi det nye innbyggertallet, og så setter vi inn det i formelen. Det kan vi gjøre. Det er en måte å gjøre det på. Hvis vi ganger det her med 1,05, er det riktig? Det er 100% rett det hun sa der. Snakk om prosenter, skal jeg si. Det hun sier, og det er helt rett. Du ganger 8,2 med 1,05. Det er 100% rett inni her nå. Men vi kan gjøre det veldig sånn steg for steg. Nytt innbyggertall. Tall. Det er altså, hva skal jeg kalle det, en ny, en sånn da. Det nye, det er like det gamle, gange, hva for noe? 1,05, ja. Eller hvis vi skal skrive det med bokstaver, så blir det her 1 pluss prosent delt på 100. Sånn, for hvis vi ganger ut det her da, så får vi n som er 8,2 pluss n ganger prosent delt på 100. Enig? Så det her er bare 8,2. Og så nå kan vi sette inn tallene, hvis vi vil. Det er bare en sånn mellomregning da, som vi egentlig så liker den der best. For hvis vi da har, ja, jeg vil gå tilbake igjen til den der. For den synes jeg er best. 1 pluss prosent delt på 100. Og det er 8,2 mil. Gange 1, og hva var prosenten igjen? 5 på 100. Ok, kalkis. Hva blir dette? Og det her blir jo 8,2 gange 1,05. Jeg har lyst til at dere skal gjøre den lille mellomregningen her. Men det er ok at dere går rett på saken her da, men ta gjerne den lille mellomregningen. 8,2 ganger 1,05, det er helt rett tenkt. Hva er svaret? Kalkis. Det er 8,61 mil. Og det ser ikke så, det ser jo rimelig ut, gjør det ikke det? 5% fra 8,2 til 8,6. Det er sånn noenlunde fornuftig. Hva gjør vi nå da? Og da ringer vi ut den her da, men ikke med den, men med 8, 6, 1. Ja, og så blir det sikkert noen kanuler da. Sånn. Der. Og da får vi cirka 67 minutter. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Er dette her et fornuftig og rimelig svar? Synes dere virker fornuftig dette? Litt rann økning i innbyggertallet på 5% fra 8,2 til 8,6. Da vil alle bruke i snitt 1 minutt ekstra på jobb. Neste, nei, nå på torsdag, så gjør vi den siste resten av oppgaven av fjorårets eksamen. Og så gir vi oss for i dag.